Daglig deler vi tusenvis av bilder av barna våre. Men har vi egentlig lov til det? Det jo mitt barn. Det ikke jeg som bestemmer? Jo da, du kan bestemme det meste. Men barnet har også egne rettigheter. Helt uavhengig av deg. Barn har en selvstendig rett til privatliv etter FNs barnekonvensjon. Og det du som har ansvar for at ditt barns rettigheter blir ivaretatt. Sånn sett må enhver forelder være sitt eget barns advokat. I noen tilfeller kan det til og med være straffbart å dele bilder eller private opplysninger om egne barn. Hva? Det aller meste det lov å si og dele, altså. Vi har jo ytringsfrihet, men det kan kanskje være andre grunner til ikke å dele alt i sosiale medier. Hva tror du Emil vil tenke om dette i fremtiden? Eller om alt dette? Noen ganger kan det kanskje være lurt å gå en runde med seg selv.